er det du skal med? Så mye bagasje, skal du emigrere eller? Nei, jeg skal til Sandvik. Ja, men nei, du jo helt på jordet, det går jo ikke tog til Sandvika her. Jeg sa ikke Sandvika, jeg sa Sandvik. Sandvik, hva det for noe? Jo, Sandvik, det en folkehøyskole som ligger i Mosjøen midt i Norge. Hallo, hurtigtog til Mosjøen, transport 3, veldoppen 2, er bak til avgang. Går du på Sandvik? For å oppleve et annerledes år, og få nye venner, og komme i et nytt miljø. Opplevelse og venner for livet. For en kristen folkeskole. For å få et annet skoleår. For å få et år å tenke på hva jeg skal gjøre i fremtiden. Og de har to lærere. Det er Ingjerd Årdal og Gerdrius Bjerkevik. Og nå skal Elisabeth Nilsen fortelle hva de gjør. Ja, henter med porselensmaling, rosemaling, krydderbukettbinding, silkemaling og keramikk. Og så syr vi oss klær og sånn da. Ja, hvordan klær er dere syr? Er det bare sånn vester og skjorter og sånn? Eller kan dere syr dere sånn skikkelig festkjola? Ja, sammen for å syr oss hva vi vil da. Så, ja, før jul. Så hadde vi matlegging en gang i uka, og så etter jul så har vi, nå da, så har vi sløyd. Har du en hobby forresten? Ja, jeg driver med porselensmaling. Porselensmaling? Ja, jeg har akkurat begynt, så jeg kanskje ikke er så flink, men jeg har akkurat knust et kaffeservis til 12. Aha. Thank you.
takk til formingslinja og går over til idretten og natur. Ja, Dan Aksel, hvorfor valgte du idrett og naturlinja? Nei, jeg friluftsmenneske, så det var bare naturlig for meg å velge linja. A-kurs da, for treningsledere. Så vi får ha trene dem i gymmen da, sånn. Elevene har fått trene i gymmen? Ja. Og så har vi også sånn økologi, lære noe med samspill i naturen da. Og så er vi gymsånd og sliter oss ut. Ja, hva gjør dere på linja? Nei, vi har mye friluftsliv, både på høsten og vinteren, og telttur til fjells, og flere turer med overnatting i lavvo, og overnatting i gapahuk, og fjelltur med overnatting i snøhule. Thank you.
Tidens litt ut på dagene, Adam og Eva ble jagt ut av hagen, har Sjølberging vært alfa og omega. Vi har skaffet oss saker av alle slag, som er kjekk å ha på en regnværsdag, og det værer kjelleren min frega. Jeg har roterende barskaffet rødlanterner og batteridrevet nesehårsfjerner, vinkelsliper og kortstokkemaskin og fire årganger inn Tintin og boblebad på hjemlån. Og telefax på do, den kan nok helt sikkert brukes til noe. Kjekt å ha, kjekt å ha, du får helt sikkert bruk for en vakker dag. Jeg har tennissko for tennis, aldri har tennisalbu og tennisballer, også jeg som aldri har satt mine ben i en rekke. På veggene har jeg et barometer, jeg ser aldri på det, men jeg vet hva det heter når vi skal. Rolf Inge Johansen er ditt navn. Kan du si meg en ting, hvor kommer Stumperud ifra? Stumperud, han kommer ifra det beste sted på hele jorda. Det er Sørum på Romerike. Og det siste jeg sa da, det her med oppfølging. Etter at dere har i møte bedt for velkommen, samtalt med velkommen, så er det deres plikt å følge opp. Pass på hygienen. Jeg tenker så konkret som på svettelukt og dårlig ånde. Fra Bibellinja. Hvorfor valgte Bibellinja så vel? Jo, det var for å få mer innblikk i Bibelen og sånn. Ja, men hva har dere holdt på med sånne dagene på linja? Jo, vi lærer jo om innholdet i Bibelen, så har vi barnearbeid, sang, så vi er ute på møter. Så har vi jo sjelesorg og psykologi og litt sånn. Og så har vi hatt utplassering. Og så har vi fôret rundt på skoler i skoletid. Det var litt artig. Ja, det er bra. Og jeg ønsker å snakke om tilgivelse på tre plan. Vi skal se på det her som vi kan kalle tilgivelsen oppad. What did you learn in school today, dear little boy of mine? What did you learn in school today, dear little boy of mine? Nei, vi driver på med en del anatomi og fysiologi og sykdomslære og barnelære. Og så har vi nå en barnehage som elevene prøver å jobbe der nede. Ja. Hejsan och hoppsan och ballerallera. På musiken jag har en ny knäs och sprätt och jag. Nej, inte mas! Så petten han blev helt skälet. Det är sant! Nej, nu är jag väldigt osäker. Snack om torsk! Rune Soberg och Johansson och andra. Vi prövar efter att de går till och tänker bra. Är du klar, Stian? Ja. Hon ser på mig då. Tradisjonell musikklinje som har notelære, hørelære, lytting og samspill.
Kjære, se og komme dere seng. Se til å holde kjeften på deg, du da. Vi kan ikke, vi kan ikke holde på sånn etter hele natten. Vi kommer hjem til å rytme. Det sommer, det varme kvelder. Du kan sove på verandaen eller være våken hele natten eller uten dyne eller varme feller.